Hjärtligt välkommen till en ny video. Eller en video. Alltså den är inte nödvändigtvis ny. Uansett när du ser den. För det kan vara att du ser den nästa år. Och då check kanalen min. För kanske det är enda nyare. Tänk på... Nej, här idag! Martin. Hej! Jag heter Martin. Har du en YouTube-kanal? Ja. Jag heter Multiguru da, ja. På YouTube. Idag så ska vi lage mat. För det... är content. Vi är glad i mat. Mat är gott. Du ser det på oss. Vi spiser mycket. Vi spiser det varje dag. Ja. Så här har vi diskat upp med lite forskjellige godsaker. Och ja, vi ska rätt och slett lage vart vårt ja, du ser kanske inte det här. Vi har en baguette, smörbröd, mat. Vi har en styck mat där. Vi ska ta det en och en. Ja, det blir så. Sån konkurrens. Finna ut av vem som klarar att laga den kulaste och bästa och den som smakar bäst och den bästa poängen. Ska vi bara starta med att laga mat? Ja. Du har det som startar. Jag startar. Okej, okay, super. Det blir bra. Då startar Martin och laga mat. Hej. Nu är det slik att jag ska starta. Jag ska laga en jag kan kalla en sandwich, men med ett rundstycke med olika tillbehör på. Så det blir bra. Jag liker egentligen bara starta med att finna fram baguetten. Ja. Som är där ja, ska vi se om jag får ta den där på posen. Där är den. Där är den. Putta den ner på bänken. Jag puttar den på bänken. Där ja. Så bara lägger jag den posen bort där. Ja, okej. Och så kommer det till det som är lite skummelt. Detta måste du inte göra med mindre du är över 18 för kniv. Är skummelt. Så därför tar jag kniven och tar baguetten och så skär vi. Och jag hoppas detta går bra. Jag skär sakta så att jag ska skära mig. Är du färdig? Nej, jag menar är jag färdig med att skära? Ja, det var jag visst. Där har baguetten skärt, så då är det bara att lägga baguetten på bänken. Där ja. Och så finner man fram den lilla kniven, smörkniven. Den ligger rätt under den stora kniven så man passar på att inte skära sig på den stora kniven. Ta bort den, ta bort den. Där. Ja, inte den, det är skea. Den ja. Så det är en kniv. Så vet du det där hemma. Och så finner man fram smöret som är där ja. Nej, där är smöret. Sånt ser smör ut. Då bara lockar vi upp smöret. Och finner fram kniven och inte försöker att kappa sig själv i trynet. Ta man ett gott drag med drag ett gott stycke med smör. Ja, det bara gnuggar på. Det går aldrig bli för lite smör. Sån ja, massa, det är bra. Det är bra. Det är lite ironiskt att det heter bremykt sin är så hårt. Har du tänkt på det för du som ser på? Det syns jag gøy. Ja, okej. Okay. Nu är det ganska mycket smör så det är bara att ta ta sån ja. Så lägger du ner den baguetten, inte den. Där och så tar där, ja. Tar man upp den och så smör man. Ja, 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 ja. Och så bara putter vi baguetten ner där ja. Ja, det går bra. Och så finner vi fram lite lite aioli tänker jag gott på rundstycke då. Så då bara lener jag mig bort här. Bara lite vänster är den, vet du. Lite längre fram. Sträck honna ut nu, säger jag till mig själv. Självklart. Sån, och så har vi aiolin. Här är den. Så bara lockar jag den upp. Ja, bara det luktar ju inte vitlök. Så tar man skea. Där. Och så tar man. Unnskyld meg altså, det er bare litt gøy å lage mat. Bare ta skjea oppi, sånn. Og så... Sånn ja, det er bra, det er bra. Og så putter man det ned på rundstykket. Så... Ned på. Sånn som jeg gjør akkurat nå. Veldig bra. Der ja. Nydelig. Så bare smører du det utover, fordeler det bra. Aioli. Og så liker jeg å ha litt italiana salami. Man kan ta bort smøret litt. Legge det på til siden. Det er bra. Det er nydelig. Og så tar man bare litt salami som er rett framfor meg, som dere ser der.
Nei, ikke helt der. Nei, det paprika. Nei, rett fram. Der! Oh, shit. Okay. Og så bare åpner jeg den. Jeg liker de som litt mindre, litt sånn små porsjoner. Ikke kjempestore. Men, ja. Bra. Ja, tissen min også liten. Det derfor jeg pekte på den. Hva skal du? Du skal, ja, ta den paprikaen. Prøv å åpne den paprikaen. Du ser etter kniven. Jeg skjønner ikke. Den er her. Veldig mye smør utover alt. Sånn er det. Det blir litt griste når man lager mat. Hvis du ikke får det nok, så bare bruk kniv. Det tror jeg er kjempelurt, da. Så legger jeg bare kniven ned i smør. Da tar man ut sånn fire stykker. Fire jeg tror jeg holder, altså. Ja, det er fire. Så bare legger jeg salamin 1-3-1 oppå. Ja. Ikke den da, men den vi har jorden på. Der, ja. Og så bare, ja, det er bra. Det er veldig bra. Hva gjør du? Hvorfor legger du den der? Der har vi den. Så bare putter jeg de andre oppå. Rett og slett. Mm. Nam, nam. Så bare legger jeg frem med den. Og så finner jeg frem osten, som er der. Der. Og så tar jeg bare litt ost. Det er ikke osten, det er salami. Der, ja. Der er osten, vet du. Mm. Norvegia. Ja, akkurat sånn. Så da putter jeg den ene halvdelen opp på den andre. Bing, bala, bong. Ferdig. La meg ta en smakstest. Dette tror jeg blir godt. Mmm, mat. Nå skal jeg smake. Mmm. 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 Den var god. Den var veldig godt. Aioli en liten triks, som en sånn hemmelig ingrediens da, som jeg liker å ta med. Det gjør det ekstra godt da. Mmm. Skriv hva dere synes i kommentarfeltet om nytt var godt. Om det så godt ut, mener jeg. Og så det Isak sin tur. Nå. Ja, da, hallo. Da var det min tur til å lage mat. Jeg ser han Martin allerede har laget litt kaos her. Han har sikkert laget noe godt. Men jeg tenker den kan umulig slå min spesialitet. Hva skal vi starte med? Jo, vi tar bagretten. Som... Ja, den er omtrent der, men der er bagretten, vet du. Det vi må gjøre med bagretten er at vi må skjære den. Og det er jo litt sånn, da må man være forsiktig, for man tar en stor kniv! Og vær forsiktig! Og da kan vi egentlig bare begynne å skjære. Husk å prøve å ja, få det så jevnt som du kan, i hvert fall. Noen ganger er det litt vanskelig å få det helt jevnt, men... Men tenk, hvis man bare gjør sitt beste, så er det godt nok. Se der, ja. Der, det naturlige punktet er å starte med smøret. Da kan vi strekke oss etter smøret. Det var mikrofonen, ja. Da, det var... Da er det bare å strekke seg etter smøret. Smøret er litt langt borte, og jeg tror jeg skal bruke den andre handen for å få tak i smøret. Jeg tar litt grann smør. Litt, ja, det var litt masse, men det går kanskje bra. Altså, jeg tenker... Å få litt av tommelfingrene i smøret går vel greit i og med at det er selv som skal spise det. Men jeg tenker hvis du skulle servert det til noen andre, så vil jeg fraråde fra å drive og nevle med smøret. Smøret der også, ja. Mm, det blir... Nå, der mistet jeg litt grann smør på bakken, så jeg må kanskje plukke det opp igjen. Hvis jeg bare tar venstre handen min, og så bare leter litt etter venstre handen min i den andre handen. Så det er ikke den veien, det er litt mer sånn midt på fjøla, kan du si. Litt, der vet du, der er en liten smørklatt, og så tar vi og legger den oppå. Ja! Ja, vi, der bommet vi. jeg bommet. Beklager. Så da legger vi den der. Og så finner vi frem litt salami. Som er
ikke der. Men den kan være grei å ha den også. Så jeg legger den opp på smøret. Salamien, der jeg har fint. Den ser jeg Martin har åpnet fra før. Så... Ja, ja. Skal jeg bare prøve smak? Ja, det er god salami. Men så, jeg tenker å gå rett på ost. Eller, skulle jeg smake litt av osten også, kanskje? Ja. Jo da. Bare gå og teste at salami og ost, det er en god kombo. Så absolutt. Vi legger den på litt sånn fint, og osten krøller vi sammen og legger på. Så det er fint. Jeg tenker vi tar litt ost til. Fordi det er en ting det norske folk er glad i, så er det ost. Rive av en veldig liten bit på denne siden. Da har vi et smørbrød med ost og italiensk salami. Men, salami, ja. X-faktoren her er jo da naturligvis paprika. For hva er et godt smørbrød uten paprika? Der, vet du, der er paprikaen. Da, frem med kniven igjen, ja. Og så er vi forsiktig når vi, ja. Og så er det jo litt sånn at det er en kjerne i midten, som kanskje er litt vanskelig å... Ja, men da åpner vi den med nebbene i stedet, og så deler vi bare opp litt sånn biter, sånn, ja. Det her er som å, du, ja, testsmaket i munnen. Sånn, ja. Litt stor bit, men det går bra. Man må jo ta den her etter... Hvor glad man er i de forskjellige råvarene. Jeg er veldig glad i paprika. Men nå har jeg brukt nesten en hel paprika på et smørbrød. Og da tenker jeg at da kan vi legge den fra oss. Og da kan vi rett og slett prøve å ta begge to. Begge delene av smørbrød. Og med paprikaen og allting. Vi gjør det. Vi samler det sammen. Vi skraper det sammen. Og så... Ja. Vi gjør vårt plass... Altså, tyter litt ut på kantene, så tyder det bare på at det er et bra smørbrød, og da dytter vi det bare rett og slett inn. Vi tar en prøvesmak, jeg er enda ikke ferdig med en paprika, men... Da er vi klar for en prøvesmak. Her kommer tutu-toget, ja. Lam. Det var veldig godt, men... Det kan bli litt tørt, selv med paprikaen, så hvis jeg bare lener meg, ja, legg paprikaen fra meg, ja. Hvis jeg bare henter drikka mi, som ligger litt lenge, ikke den flaska, men den... Der er drikkevann. Det var kanskje det er så godt at det tyter ut nesa på deg, bokstavlig talt. Ja. Nå vet du i hvert fall hvordan du lager et perfekt smørbrød med italiensk pølse, italiensk salami og ost, og ikke minst paprika. Ellers, så håper jeg i hvert fall jeg, og det tror jeg Martin kan skrive under på, at du likte denne videoen. Hvis du likte den, så må du gi den en tommel opp, og trykk på bjella. Den er viktig å trykke på. Den er der nede. Hvis du er glad i pølse, det er jeg. Hvis du som meg også liker pølse, så anbefaler jeg å sjekke ut videoen på Multiguru sin kanal. Link til den er nede i beskrivelsen. Så da må jeg kanskje peke ned dit så de vet hvor nede er. Der er det i beskrivelsen. Med det, takk. Takk for at du så på. Og ja, takk. Takk for maten, rett og slett. Wow. Godt med mat.